Å leve her og nå er en fantastisk ambisjon. Men det hjelper ikke hvis du mangler dokumentasjon. Alt som skjer i øyeblikket legger vi på is. For det som gjelder nå er å ha håndfaste bevis. Nå har vi lært, det er ikke tilstrekkelig i seg selv at dere var til stede for å se på oss i kveld. Applaus alene skaper ikke lenger en suksess. Nei, vi har skjønt at det er noe som er viktigere enn det. 1, 2, 3. Lik oss på Facebook, si vi er bra. Ja, det er samme publikummer i alle høyeste lag. Del oss med venner, og da skal du bli frelst. Ja, for 100 nye likes, så gjør vi hva som helst. Om du er på fotballkamp, på show eller konsert, om sørge for å vise hvor fantastisk det har vært. Ta vare på hvert øyeblikk, for snart er det forbi. Og vi vil gjerne. Kom igjen!